Og kjør. God kveld i Stugu. Det 9. desember. Vi klar igjen til å lose deg gjennom en ny luke i Radio Nordre Medias topp 3 julekalender. Og dagens luke så skal vi til Harry Potter-land. Vi har en Harry Potter-trippel foran oss, og ja, hva første tema, Mathias? Det Harry Potter-scene. Fra filmene. Ja. Så... Det bra. Så det blir jo interessant å se hva. Og scene, det kan jo være så mangt, siden det veldig mange scener i Harry Potter. Og folk har forskjellige ting som gir de forskjellige ting. Det jo 8 filmer, så det jo så oftest en del scener i en film. Ja, det må jo ofte være det. Og da jeg spent på liksom hvor spredt vi kommer til å være. Og den første som skal ta og spre seg nå, det Robin som har den... ja, som skal komme med sin tredjeplass. Og da kan jo jeg bare ta og starte klokka som skal gå på 17 minutter nå. Ja, når jeg satt og skrev det her, så var det litt vanskelig å tenke seg, men på tredjeplass så endte jeg opp med, som vi snakket om før innspillingen av episoden i dag, nemlig åpningsscenen i den første filmen, da Harry som baby blir lagt på trappen. Det jo et relativt, hva skal man ta og si, veldig ikonisk øyeblikk det liksom, at the one and only kom på trappa, og det starten på mye dritt, sånn at, mye bra. Jeg har sikkert sett den scenen i million ganger. Minst. Minst det. Simon? Ja. Yes! Fra Harry Potters spede begynnelse i livet, så går vi til hans spede begynnelse som trollmann. Eller i hvert fall hans spede begynnelse som galtvorterlev. Fordi det jeg har valgt er ikke en scene, men egentlig mer et shot. I det kamera, i det førsteklassen går i båtene sammen med Gygryd i De vises stein. Og kamera zoomer ut, og vi får det første glimtet av Hogwarts, eller Galtvort høyere skole, for ekseri og trådom. Akkurat det man zoomer ut, og vi får se borgen, det min tredje boss. Ja, men da roing og med det, liksom. Med, ja, liksom, ja, så... Det jo en del av shotet. Så har ikke jeg sett den scenen her. Jeg har ikke sett den her i researchen, så jeg husker ikke helt hvordan sånn det er. Siden du liksom, man ser på en måte at man ser de ror i båten, og så zoomer det ser litt ut, og så ser det galt bort. For å si sånn, her er nok du en større ekspert enn meg, så jeg stoler på din ekspertise. Ja, da kan vi ta og gjøre det enkelt med å rett og slett sammenslå shotta av galtvort og roinga, siden det jo noen få sekunder det snakker om her. Ja, og da kommer scenen til å klare seg bedre. Ja. Altså, scenen med Galtvort. Første glint av Galtvort som scene, ikke som shot, da. Ja. Ok. Jau. Ja, min tredjeplass går til Weasley-tvillingene sin butikk. Den scenen hvor de er inne i... De har åpnet butikk, og de bare... Jeg synes den så leken. Er det Halvblåsprinsen? Ja. Ja, men det er det. Det er når de... Jeg synes også bare den der, når han tar hatten, den der utenfor butikken, og bare hele, det er så mye som skjer der, det er så mye små detaljer, og jeg synes visningstvingningen kule, og de viser hvor kreative de er der i den scenen. De viser hvor skapet skal stå, eller hvor ja. Butikkhullet skal stå. Ja. Og så er det morsomt fordi at de må broren sin... Ja. Og igjen, dobbelt pris, tror jeg, for familien. For meg så er liksom det å ta, liksom, nummerere Harry Potter-scener, synes jeg, det er liksom sånn, det er liksom, det er veldig vanskelig, så ikke legg dere for meg opp hva jeg har på tre og andre første. Siden
alle tre er veldig viktige scener på hver sine måter. Og den første da som jeg kommer med her, er rett og slett tanketanken om alt dette her med slur som kommer fra den der tåra, der man får se liksom oppveksten til slur. Ja. Ja, ok. Det er et fint øyeblikk det. Da på nummer to har jeg hele det der flirgodt øyeblikket i dødstalismanene. Liksom når de kjører den vognen ned, de blir avslørt, de faller, de skal se dragen, de skal inn i velvet, alt duplikerer seg. Jep, det blir veldig... Hele. Ja, hva heter det? Inflasjon? Er ikke det sekvensen? Jo, men... Ja, hva stel av det, bare om at det ikke blir sånn... Da tar vi øyeblikket inn i velvet. Ja. Med inflasjonen og sånt. Ja. Yes. Good, good. Ja, da det meg igjen. Ja. Igjen så går vi til en scene som har et shot som... Jeg tror det er klimaks. Nei, det er denne litt rare gatefortelleren, professor Krengli, som ender opp med å ta av seg turbanen, og ja, hvem er det som skjuler seg på baksiden av hans hode? Det er jo da selveste Lord Voldemort, og det at han faktisk går rundt og er Krenglis dobbeltgjenger gjennom hele det første året, eller hele det skoleåret der, det synes jeg er noe av det, faktisk noe av det feteste i hele Harry Potter. Så, jeg lurer liksom på hvordan det var å se den scenen hvis du ikke hadde lest boka. Ja, og hvis det var Voldemort klør, plutselig ber han å krengle om å klø foran, eller kan han styre hånda og få oss å klø? Ja, ikke sant? Nei, men jeg bare synes det er nesten piken av Voldemort for mindre, altså, det der. Jeg synes han er så... Han er liksom... Det er jo første møte med samtidig... skikkelig første ja, møte med Voldemort på en måte. Så han er liksom skummel, men jeg synes han er for skummel. Ja, jeg synes han er det. Han er liksom litt vel alien-aktig når han får kroppen sin tilbake, men ja, jeg er fryktelig glad i den twisten der, som Øystein sa, og den scenen der, så veldig, veldig kul. Kul klimaks i en kul scene. Yes. Stilig den. Øystein? Ja. Min scene nummer to, det er en, det er kanskje den mest spoiler alert scenen her, men det er når Dumbledore dør. Dør? Ja, ikke sant? Oppi tårnet der. Ja. Nei, for han bare, jeg hadde liksom ikke trodd at det skulle skje, liksom. Han er jo en veldig viktig karakter, og så er bare den, det er så... trist, der du har fått reagere på det. Ja. Oppe i tårnet, så er det oppe i tårnet. He trusted you. Det, er det Astral Tower det heter? Det tårnet? Ja, det er noe sånt. Astronomitårnet. Noe sånt, vi sier det. I hvert fall det på norsk. Men min neste er en som allerede er nevnt. Det er rett og slett et øyeblikk hvor de ror inn til Galtvort. For det blir jo vårt første møte med den fantastiske skolen. Ja da. Nå skjønner jeg hvorfor du vil endre min til ja, altså, å ha mer roinga. Ja, jeg ser bare at vi skulle ha det shotet og det shotet mot hverandre, så liksom, det er noe for oss. Men vi hadde jeg visst at du kom med den samme etterpå, så hadde vi bare, da hadde jeg selvfølgelig snakket meg enig med en gang om å slå sammen. Ja. Yes, den er jo kommet i den, Mathias. Skal vi slå våre scener sammen? Det skal vi gjøre. Kan dere liksom ikke se nå at jeg ikke støtter den, med tanke på at jeg har hatt den allerede? Du har hatt den allerede? Ja. Ja. Altså, jeg har hatt yes. Din andre plass, har jeg hatt som min kandidat. Yes. Og da er det vel nummer én for meg? Ja. Og det var veldig lett, egentlig, å velge den første. Ja, ok, greit. Altså. Den jeg har er Sirius som viser seg for gjengen i hulehuset. Når han løper at døren går igjen,
og han står bak døren. Ja. Mm. Ja, jeg ser den. Ja, det er jo en ikonisk scene fra film nummer 3. Og første gangen fikk de griften var creepy. Det er liksom, oh my god. Ja. Men hele den scenen i hyllehuset, det er liksom, det er så følelsesladd på så mange måter, og så forvirrende på en måte, når man ikke vet hvordan ting henger sammen. Jeg synes den er litt for forvirrende, men det er en annen historie. Ja, men når du har lest bøkene, så er det ikke det. Det er riktig. Det er veldig godt poeng. Så det er ikke så godt, det er ikke alltid det kommer så godt fram i filmen, dessverre. Det er riktig, og det, er veldig, det var vel poenget med det jeg sa, om at den var forvirrende. Mm. Ja, hvis jeg skal si min førsteplass, så velger jeg da å slenge med Honorable Mention aller første her. Jeg var veldig nær å ta med Griffin sin første rumpelunk-seier. Bare fordi jeg synes det er så fett å se rumpelunk i filmene, og se den der heftige... Altså, jeg føler at Griffin mot Smyger, det er ekte hatoppgjør. Så det var veldig, veldig kult å se liksom alle... Til og med læreren var på tribunen der, og man har hopp, kaster sluften og er... Ja, Marcus Flint får vi se der. Han er jo en... ja, er det lov å si jævel? Marcus Flint. Er vel kaptein på Smyger i bok nummer 1, men vi skal ikke til rumpelunk, vi skal til første møte med diagonalmenningen. Det er jo Harry Potters første møte med den magiske verden, og i og med at vi ser denne verden gjennom Harry Potters øyne, så er det også vårt første møte med den magiske verden. Det var litt sånn, som mitt første møte med Akihabra. Ja, nå tok jeg den referansen. Hva er det for noe? Det er største nerdegata i hele verden, i Japan. I Japan, ja. Ikke sant? Vi skal til Japan, ja. Vi skal til din kjære Japan-tur. Neida, men... kombinasjonen med at... kombinasjonen med liksom det første glimtet inn der, vi får se denne fantastiske... Ja, som du sa, handegata. Og at Hagrid må liksom slå med... er det paraplyen sin? Paraplyen sin, ja. På de der steinene for å få den til å åpne seg. Det er så fett. Jeg digger det. Hemmelig rom, vet du, da er jeg solgt, så ja. Det blir min første plass. Tre scener fra de vise steinene for de som oppstår langer. Ikke sant? Jeg lurer på hva er favorittfilmen den. Åpenbart alle unntatt eneren. Ja. men ja. Ja. Det er det som... Men siden du snek inn en honorable mention, så må jeg bare nevne at Dumbledore vs. Voldemort er kanskje den kuleste fighten i hele serien. Det var den? Ja. Det er den kuleste fighten. Der Voldy blir tatt i en diger vannball. Ja, jeg bare synes det er den mest visuelle og litt mer unike fighten. Ja, det kan være en stråle mot en stråle. Ja, så den kom nesten på lista. Men førsteplassen er når Luna forteller Harry om sin døde mor i skogen, og de ser på de der Thresholds. Det var det. Jeg har aldri uttrykt det da. Thresholds. Thestral. Er det det? Thestral. Ja. Thestral. Nei, dysteral på norsk. Dysteral. Ja. Dysteral. Ja. Ok. Men i hvert fall, den scenen, den er så fin på en måte. De deler et øyeblikk. Er det 4 eller 5? Femmeren. Luna er ikke med før i femmeren. Nei, stemmer det. Det er sikkert derfor jeg ikke husker scenen da, for jeg ikke liker den femte filmen. Ja, men den er så bra. Den er så ja, kult. Ja. Jeg vet at du er glad i den filmen, det er greit. Da. Men ja. Enig om å være uenig. Ja, men den scenen... ja, it get the feels. Mm. Ja. Så ja. Ja, det er liksom, den lager jo mye mer dybde til Luna. Siden det er liksom bare... Det gjør det. Også oi, det shit. Og så får man jo vite disse skapningene, hva som er greia med de. Så det er en veldig viktig scene. Det er en ekstremt viktig scene. Det er veldig viktig. De bruker også de thresholdene på slutten. Så... Yes. Så, ja. Hva sier klokka nå? Begynner å bli nervøs om klokka? Hva sier den? Yes. Den er... 3 minutter og 45 sekunder. Så nå må vi få farten. Ja, så min siste er da fnattpussen. Ikke overraskende vel. Ja, mange det. Nei. Men vi har, nå har vi god tid, altså 3 minutter, det er sånn, vi trenger ikke mer enn det heller.
Nei, altså, jeg går videre med min førsteplass. Du skal vel dere også, eller? Man får mye på hjertet ja, om Harry Potter. Ja. Det er derfor den er på førsteplass, på en måte. Jeg går videre med min første. Ja. Og da står vi igjen med... Min var jo Dragon Alley. Da må dere bare kjapt igjen på deres. Jeg husker ikke... Øystein var Luna, var det ikke det? Luna har i snakket i skogen om sine døde mødre. Og første gang vi får se Sirius i hylehuset var min. Yes. Og Mathias? Fnattbussen. Fnattbussen, ja. Mm. Skal vi se... Da er det kult. Og hylehuset, ja. Da tror jeg at... Skal vi se, jeg har fra det vises deg, du har fra femmeren, du har fra treeren, det to har fra treeren, ja. Mm. Mm. Ja, så skal man bare, skal være enkelt si. Nå ble det veldig dårlig. Slashes. Ja, det er helt riktig det. Nå er det veldig dårlig radio her, men med litt tidspress. Jeg går for Luna Harry, altså. Oi. Som å slashe. Ja, det er riktig det. Jeg går for hylhus, egentlig. Jeg backer Simen på å få vekk Luna. Jeg backer Øystein. Så to på hylhus og to på Lunari? Ja. Greit. Ja. Så Daigon er det 1, nattbussen 2. Er det noen som vil ha nattbussen på 1? At nattbussen skal vinne? Yes. Ja, det er ikke overrasket for min... liksom, jeg synes den meg, kan fint gå på andreplass. Jeg føler at den egentlig er mer ikonisk, på grunn av det som... Enig. Dagon hadde 1, nattbussen 2, og så er bare spørsmålet hva vi skal ta på nummer 3, da. Da gjør vi sånn som vi gjorde sist, at vi bytter til den der min og Mathias sin stemme, siden begge hadde den inne på lista. Tenker du på? Nei, jeg tenker på den ro over Galtvort, første shot av Galtvort. Første glassen ja. Som roer over der. At den kom inn? Ja, den kom på 3. Ok. Ja. Det er vel greit det, og da sier klokka? Da sier klokka 57 sekunder. Ja, perfekt, da er jeg kongen, og da har vi lista med 57 sekunders margin. Det er greit det da. Ja, noen som har noe usagt om Harry Potter? Vi skal heller snakke mer om Harry Potter, så man må ha flere Harry Potter-spesialer inne i en sånn kalender. Det går ikke an å ikke ha det. Nei, jeg kan jo si at jeg merket at det var et par taletrengte til mennesker her i dag, men det er hyggelig det. Det viktigste er at vi klarer oss innenfor de 17 minuttene, og det gjorde vi også i dag med hele 57 sekunders magi. Kombinasjonen jeg har... Øyre stemmen min er en og Harry Potter. Det... Ja. Da blir det sånn. Jeg satt stemmen min, jeg trengte det. Du har virkelig kurert den med noe hostesaft over natten, ass. Fantastisk. Yes. Det er liksom... Jeg brukte hostesaft som unnskyld og vann, ja. Rart du ikke gjorde det for sånn 3-4 dager siden. Ja. Men, da har vi i hvert fall lyst til. Tredje plass, det var at de ror integralt vårt. Andre plass er Fnattpusten. Og første plass er første gang i Galtvang. Og, nei, ikke Galtvang. Sorry. Diagonalanmelding. Nå tuller jeg på de her. Nå havner jeg i spindelsmuget. Ja, men for å ikke havne i spindelsmuget, så tar jeg i alle fall å si, kom tilbake til neste luke i morgen, når vi skal åpne luke 10, med enda mer Harry Potter. Og så er det bare til å si, vi snakkes, eller noe sånt.